Mitt navn er Ragnhild, og nå skal jeg fortelle litt om endringsarbeidet som vi har gjort i vår barnevernstjeneste. Jeg har vært ansatt som barnevernleder i ca. 2 år, og jeg har vært ansatt i tjenesten siden 2010. Så jeg har god erfaring med hvordan stoda er i min tjeneste. Eidsvoll kommune har 24 000 innbyggere. I barnevernstjenesten er vi 24,6 årsverk. Kommunen består av billige boliger, det er stor innflytning og det er lav utdanningsnivå. Barnevernstjenesten har i sine 24,6 årsverk en advokat i 60% stilling, og vi har 2 merkantile i tillegg. Vi har omsorgen for 51 barn. Vi har 77 barn som vi har under tilsyn. I 2016 så fikk vi inn 333 meldinger, og vi handlet under 20 stykker de. I 2014-2016 så har vi vært under tilsyn av fylkesmannen. Vi hadde lovbrudd på undersøkelsefrist, oppfølgingsbesøk og tilsynsbesøk. Vi hadde et stort sykefravær, og i høsten 2015 fikk vi beskjed at nå får dere bot fra fylkesmannen. Da var jeg akkurat ansatt som ny barnevernsleder, og jeg hadde en ny virksomhetsleder. Vi sa noe om endringene vi tenkte som måtte til for at vi skulle komme ut av tilsynet. Fylkesmannen sa greit, vis resultatet, og så ser vi videre på det. Det er alltid en grunn til avvik. Surving hjelper ikke. Det kan være det at det er stort sykefravær, en holder ikke fristene av ulike grunner. Men det som må til er et ordentlig endringsarbeid, for det at survinga den går ut over de barna vi faktisk skal hjelpe. Det var en stor snuoperasjon i min tjeneste. Før så hadde vi fikk til endringer, da, men de var ikke vedvarende. Det var brannslukning både her og der, og vi hadde ulike tiltak for hvordan vi skulle nå mål. Vi klarte det, men så var det tilbake til det gamle. Så nå, denne gangen, så måtte en gjøre endringer som var vedvarende. Og hvordan gjør det? Jeg hadde en plan om hvordan jeg ville at min tjeneste skulle se ut om 5 år. Og det handler om å gi gode og forsvarlige tjenester til de barna som trengte det mest. De endringene vi skulle gjøre var store. Jeg tenkte vi måtte gjøre endringer som rokket på alle ting. Vi måtte gjøre endringer på alt sammen. Hvordan skulle en da gjøre endringer for de som, sånn har vi alltid gjort det. Alt ble nytt. Alt ble snutt opp ned på. Endringsarbeidet det gikk ut på rutine og maler. Vi gjorde endringer i forhold til hvordan det fysisk så ut på kontoret. Vi hadde kompetanseheving, og det var endring i forhold til ledelse. De fysiske endringene vi gjorde, det var å bytte ut møblene våre. Vi fikk nye møbler. Plutselig kunne alle ha møte inn på sine egne kontor. Vi fikk nye biler. Vi hadde aldri hatt leasingbiler. Nå hadde vi plutselig 4 leasingbiler. Alle fikk hver sin smarttelefon, sånn at de kunne ha mailen på telefonen og være mer tilgjengelig. Vi fikk en GPS, sånn at en enklere kunne komme fram der en skulle. Vi endret på arkivet vårt. Vi heiv alt det gamle faglitteraturen vi hadde, og hadde kun faglitteratur som var ikke mer enn 5 år gamle. Vi fjernet tidstyver, møter som kanskje var morgenmøte hver morgen og ettermiddagskaffe. Vi fjernet organisert ettermiddagskaffe. Det er greit å ta seg en kaffekopp, men ikke organisert og som varer i 3 kvarter. Men 5 minutter til 10 minutter pause, det er all right. Vi har hatt fokus på kompetanseheving. Jeg som barnevernsleder har vært på lederutdanning. Der lærte jeg at selv om jeg hadde vært leder i en kort stund, så hadde de samme som hadde vært leder i 10 år de samme utfordringene som jeg hadde. Det var godt å komme dit og dele erfaringer og få input i hverandre. Det er viktig å dele det en har. Vi oppnevnte en egen fagansvarlig og oppnevnte en ny stedsfortreder. Vi omgjorde 2 stillinger til familiekonsulenter, sånn at vi hadde egne tiltak i tjenesten. Vi har fokus på at hele familiens hus, som barnevernstjenesten er en del av, drar på felles kursing. Det er ikke vits å sende 1 eller 2, og så blir det borte. Vi har fokus på at alle skal lære det samme. Vi har òg lært opp 11 stykker i familiens hus til KOS-B, sånn at vi har et felles fokus. Det største endringsarbeidet har vært på rutine og male. Nummer 1, det var 10 dagers opplæringskurs med familier. Familier er et hjelpemiddel, og det anbefales alle å ta en grundig opplæring i familier. Du kan tenke deg at jeg kan familier,
men det kan du ikke. Jeg trodde at jeg kunne det til å være saksbehandler i flere år, men jeg kunne heller ikke familier. Familier er som sagt et hjelpemiddel, og det slår veldig feil ut på statistikken om man ikke noterer det riktig inn i familier. Vi ser at etter endringer og opplæringer vi har hatt i familier, så skårer vi helt annerledes på rapporteringer. Og det er bare med at vi skriver inn riktig det vi skal skrive inn i familier. Vi har også opplæring i forhold til økonomi, og de merker til å fikk en egen dag med opplæring i familier. Vi har revidert og laget helt nytt malverk, og vi har helt nye rutinebeskrivelser. Det har vært stort arbeid å endre på rutinene og malene i familier. Det har tatt tid, men vi har fått det til. Et godt hjelpemiddel her er å bruke bokmerke. Det gjør at saksbehandlinger blir mye enklere. Kan du ikke sette bokmerke, så be om hjelp. Bruk for eksempel Visma Community. Vi har slått sammen og endret mange maler. Vi har mye mindre maler nå enn det vi hadde før. For eksempel det med innhenting av opplysninger. Før så kunne det hende at vi måtte sende 8 forskjellige innhentinger av opplysninger og lage 8 forskjellige postjournal. I dag så lager vi ett, hvor alle instansene som eventuelt skal innhentes opplysninger for, står. Da tar vi bort de som ikke er aktuelle og sender ut til de som skal ha. Det gjør saksbehandlinger mye enklere å lage ett postjournal i stedet for 8 eller 10. I tillegg til endring av malene så lagde vi da nye rutinebeskrivelser. Vi har egne permer for de ulike saksbehandlingene i barnevernstjenesten. I dag så er det et veldig enkelt språk, og det er kulepunkter og sjekkliste for det en skal gjøre. Det er ingen vurdering om det er bare konkrete beskrivelser. Og det viktigste av alt, i rutinepermen så ligger også malene som vi bruker i familier. Så skal du ta en undersøkelse for eksempel, så står rutinene for hvordan du skal gjøre det i tillegg til malene som du bruker i undersøkelsen. Det gjør det veldig enkelt, oversiktlig og særlig for de nye ansatte. Et av bruddene våre for fylkesmannen var fristbrudd. Vi måtte gjøre noe med hvordan vi undersøkte. Det tok for lang tid, og vi hadde store fristoverskridelser. Den største endringen vi gjorde der er første behandling av meldinger. I dag så er det teamkoordinator som tar imot meldinger og vurderer den sammen med meg som barnevernleder. Det blir lagt inn samme dagen, det blir skrevet et gjennomgangsdokument, og det blir også laget en innkalling til foreldrene samme dag. Alt dette blir gjort og sendt ut til foreldrene, og så blir det lagt til saksbehandleren. Så det saksbehandleren trenger å gjøre er å lese gjennom meldingene og forberede seg til det møte som allerede innkaller til. Det blir innkallet til et førstegangssamtale allerede en uke etter at meldingen er innkommet. I neste skritt er at en da skal innhente opplysninger. Dette gjør en også samme dagen og forventer å få inn opplysningene etter 14 dager. Er ikke de innen etter 14 dager, så purrer vi det opp. Vi har som standard at det skal gjennomføres et hjemmebesøk og samtale med barna. Det er i noen saker hvor vi vurderer at det er grunnlag for 4-12. I de sakene gjør vi en vurdering for skal vi kjøre en kveldundersøkelse eller ikke. Gjør vi det, så bruker vi den elektroniske kveldomalen. Det har spart oss for mye tid. Det andre lovbruddet vi hadde hos fylkesmannen, det var oppfølgingsbesøk. Det jeg har gjort der er at jeg har bedt alle saksbehandlere som har omsorgssakene lage et årshjul for hvor tid de har tenkt at de skal på oppfølgingsbesøk. Det skal gjennomføres 4 oppfølgingsbesøk i året, en gang i kvartalet. Den planen for hvor tid de skal besøke de ulike fosterhjemmene sender de også til fosterhjemmene, sånn at de vet hvor tid saksbehandler kommer på besøk. Det gjør det også forutsigbart for fosterhjemmen. Det skal gjennomføres besøk første eller andre måneden i kvartalet, sånn at man har tid til eventuelt hvis det skjer sykdom eller andre ting som gjør at man må utsette besøket. Jeg ber også om å få rapporten fra fosterhjemsbesøket. Den skal være hos meg innen 2 uker etter besøket, og jeg leser gjennom og noterer. Det kan være strengt, men det er i hvert fall noe som gjør at man får gjennomført alle besøkene som man skal, som er lovpålagt. Det tredje sviktet vi hadde, det var tilsynsbesøk. Vi har i dag hatt egen opplæring av tilsynspersonene. Vi har fått en ny oppdragsavtale og en ny rapport.
etter nye retningslinjer fra 2015. I dag så har de klientnummerne til barna, sånn at de kan sende oss rapporten på mail. Det gjør det også at det går mer effektivt. Rapporten skal være hos oss innen den første i den siste måneden i kvartalet. Det gjør at jeg som barnevernleder har mulighet til å lese gjennom rapporten og eventuelt komme med bemerkninger før vi sender det til omsorgskommunen. Omsorgskommunen har da også mulighet til å lese gjennom og få registrert den før kvartalet er ferdig. Vi har en egen merkantil som har ansvar for tilsynspersonene. Den sender vi ut mail og purrer opp hvis ikke rapportene er kommet inn. De endringene vi har gjort gjorde at i 2016 så kunne vi levere disse tallene på årsrapporteringen. Disse tallene er vi ganske stolte av og har klart å få til. Det var kake og heder og ære til de ansatte. Det er de som har gjort jobben. Jeg har lagt noen retningslinjer, men det er de som utfører arbeidet. Belønninger, det var at både fylkesmannen var fornøyd, vi kom ut av tilsynet. Rådmann og politikere i kommunen er også fornøyd med barnevernstjenesten. Det var ikke de før, men i dag er de stolte av det arbeidet vi gjør. Og det gjør også meg stolt. I 2017 så fikk vi 5 nye stillinger. Vi fikk lov til å ansette advokat. Det er en økning på helsestasjonen og økning i PPT, som er en del av Familiens hus. Og vi får lov til å ansette egen psykolog i Familiens hus. Det lønner seg å gjøre et godt arbeid. I tillegg er det viktig å tenke på teambuilding og tenke på de ansatte. De endringene jeg snakket om til nå handler om strukturelle endringer. I tillegg har vi hatt fokus på det rasjonelle. Det er viktig å holde de ansatte på jobb, og det er viktig at det skal være en ålreit arbeidshverdag. Vi har brukt Diversity Icebreaker på hele Familiens hus, og vi har i dag et fokus og et felles språk på at jeg er litt rød, eller jeg er litt blå, eller jeg er litt grønn, og hva det vil si. Vi alle vet hva det vil si. Vi har også i barnevernstjenesten hatt prosessveiledning, og da prosessveiledning innenfor metoden DISK. Der også har vi også et felles språk på at nå er det I-en i meg som kommer fram, eller nå er det K-en i meg som sier at. Det gjør også at jeg som barnevernleder vet hva profil de ulike ansatte har, og vet hvordan jeg skal møte de ulike ansatte. De også vet hva profil jeg har, så de vet hvordan de kan møte meg. Vi har også i Familiens hus hatt foredrag sammen med motarbeiderne.no, som snakker om hvor lite motivert du kan være på å gå på jobb. Vi har også vært på en leir med fysiske utfordringer, som gjør at vi måtte jobbe sammen som et team, alle sammen, for å komme igjennom de ulike tingene for å nå målet. Og det er viktig. Vi må stå sammen, og vi må jobbe sammen. Barnevernledelse, det er viktig. Og jeg er glad for at jeg hadde muligheten å gå på barnevernlederutdanningen, der jeg fikk høste mine erfaringer, og få inn erfaringer fra de andre, som gjorde at jeg tenkte hvordan skal jeg gjøre det for at min organisasjon skal nå de målene som jeg setter meg. Det er viktig at jeg som barnevernleder har oversikt over tjenesten min og oversikt over hva de ansatte gjør. Jeg kan ikke være med på alle besøk eller alle møter. Jeg må stole på de ansatte, og jeg må også ha inn det som er viktig av informasjon til meg, sånn at jeg kan gjøre de vurderingene som trengs. Jeg bruker mye Excel-ark for å få en oversikt, og det er viktig. Og jeg er opptatt av omdømme og strategi i forhold til det. Det er viktig at andre tjenester i kommunen har et godt bilde av barnevernstjenesten. Jeg er veldig på tilbudssiden og inviterer meg ut på møte og sier noe om barnevernstjenesten. Jeg er ikke opptatt av hva vi ikke kan gjøre. Jeg er opptatt av å fortelle hva det vi kan bidra med. Dette kan barnevernstjenesten gjøre. Hva kan du gjøre? Og ja, det er mye kontroll. Av de endringstiltakene jeg har gjort, så er det mye kontroll og kontroll og kontroll. Men det er mitt ansvar som barnevernleder at det blir gjort riktig, og at det blir gjort et forsvarlig og riktig barnevernsarbeid. Derfor blir det mye kontroll. Tilbakemeldingen fra de ansatte er at de synes det er ålreit, og at de vet at det de gjør blir kvalitetssikret, og at det er riktig det de gjør. Vi skal jobbe videre med endring i barnevernstjenesten. Det vil alltid være endring, for barnevernet er et fag som alltid er i utvikling.
Det vi jobber med akkurat den dag i dag er å skape et DNA i barnevernstjenesten. Hvem er vi og hvem vil vi være? Vi jobber med verdier og holdninger. Og hvordan er det det skal være både for oss ansatte og hvordan skal vi vise det utad? Jeg er opptatt av at de alle skal være stolte av jobben de gjør i barnevernstjenesten. I dag er det også en ny organisering som er på vei. Vi utarbeider nye teamkoordinatorer. Vi skal ha et ledelseteam og et beslutningsmøte, der alle beslutningene blir gjort. Vi er også i samarbeid med Mitt Liv, og ser der også på hvordan vi kan gjøre det, få til en bedre brukermedvirkning og jobbe tettere sammen med barnevernsproffene. Vi har som sagt skal ansette advokat og psykolog i barnevernstjenesten. Det også blir nye endringer, og jeg ser frem til det. Er det et glansbilde? Det har vært et tøft år. Et tøft år for alle, både de ansatte, for meg og andre i virksomheten. Det har vært ekstreme og store endringer, og tøyd alle til sitt ytterste. Du lurer på, kan du klare det? Ja, det kan du klare, hvis du vil. Den beste erfaringen jeg har gjort meg er at de som har vært ansatt i over 20 år kommer og sier til meg at dette er som å komme på en ny arbeidsplass. Jeg er glad i den jobben jeg har, og jeg vil være her videre. Det gjør meg glad. Vi har hatt egen vurdering fra Fylkesmannen, hvor vi gikk gjennom 40 undersøkelser som vi har gjort, både henlagte og som har gått videre til tiltak. Det vi så der fra sjekklista til Fylkesmannen er at ja, dette gjør vi, dette gjør vi, dette gjør vi. Da sa de ansatte, ja, det er riktig det vi gjør. Jeg hadde mine tvil da vi startet med endringene, men nå ser jeg at det har en virkning. Det gjorde at egenvurderingen fra Fylkesmannen hos oss gikk bra. Vi hadde ingen avvik. Vi ser også at sykefraværet har gått ned. Et sykefravær som var over 20% var nå i januar-februar 2017 på under 2%, og det er vi fornøyde med. Oppsummert. Hva har vi gjort? Vi har gjort endringer på alle plan. Alt ifra å bytte ut et møbel, til en ny duk på bordet, til nye kaffekopper i skapet, til en ny kaffetrakter eller en ny vaskemaskin. Vi har også gjort endringer på alt vi gjør fra rutine og maler, til hvordan vi møter de klientene vi møter, og hvordan vi jobber i vår barnevernstjeneste. Barnevern er store muligheter for skjønn, men det er også lov, og det er også forsvarlighet, og det er også saksbehandling, og det skal gjøres riktig. I dag er jeg stolt av å si, og jeg vet at vi gjør et kvalitetssikkert og forsvarlig barnevern. Vi har kommet opp av gropa, men vi skal i dag jobbe videre med utvikling. Vi skal jobbe med utvikling i stedet for brannslukning.